Lekse 1. Jeg har følt meg litt bekymret for forholdet vårt i det siste. Hei Anna, er alt i orden? Du virker litt bekymret. Hei Jon. Ja, jeg har vært litt bekymret for forholdet vårt i det siste. Å nei, hva har plaget deg? Jeg føler at vi ikke har tilbrakt så mye tid sammen som før. Det virker som om vi begge alltid er opptatt med arbeid og andre forpliktelser. Jeg forstår hvordan du har det. Det er sant at vi begge har vært ganske opptatt i det siste, men jeg vil at du skal vite at du fortsatt er veldig viktig for meg. Jeg setter pris på det, Jon. Det er bare det at jeg savner kvalitetstiden vi pleide å ha. Det føltes som om vi var mer forbundet. Jeg savner det også, Anna. Kanskje vi kan gjøre en bevisst innsats for å prioritere tiden vår sammen. Vi kan planlegge vanlige datakvelder eller finne aktiviteter som vi begge liker. Det høres ut som en god idé. Det ville være fint å ha dedisert tid til bare oss to. Definitivt. Og kommunikasjon er nøkkelen. Hvis det er noe spesifikt du trenger fra meg, eller hvis du har noen bekymringer, vennligst gi meg beskjed. Jeg vil at vi skal kunne snakke åpent og ærlig med hverandre. Takk, Jon. Jeg er glad for at vi kan ha denne samtalen. Jeg tror det er viktig for oss å ta opp disse bekymringene og samarbeide for å styrke forholdet vårt. Jeg er helt enig, Anna. Forhold krever innsats og forståelse fra begge sider. Jeg er forpliktet til å prioritere forholdet vårt. Det betyr mye for meg, Jon. Jeg tror at vi kan overvinne denne tøffe lappen og komme sterkere ut på den andre siden. Jeg også, Anna. La oss støtte hverandre, kommunisere åpent og gjøre de nødvendige endringene for å sikre at forholdet vårt trives. Vi kan gjøre dette sammen. Jeg er glad vi er på samme side, Jon. Takk for at du lyttet og var villig til å jobbe med forholdet vårt. Jeg elsker deg. Jeg elsker deg også, Anna. Vi kommer oss gjennom dette sammen. Leksjon 2. Jeg har følt meg veldig umotivert til å studere til en kommende eksamen. Hei Anna, jeg har følt meg veldig umotivert til å studere til en kommende eksamen. Jeg ser bare ikke ut til å finne stasjonen for å komme i gang. Jeg forstår hvordan du har det, Jon. Noen ganger kan det føles overveldende å studere, spesielt når vi mangler motivasjon. Men husk at det er viktig å holde fokus og gjøre vårt beste. Jeg vet du har rett, Anna. Jeg klarer bare ikke å kvitte meg med denne mangelen på motivasjon. Har du noen tips til hvordan du kommer tilbake på sporet? Vel, en ting som hjelper meg er å bryte ned studiematerialet i mindre, håndterbare biter. Det føles mindre overveldende på den måten, og jeg kan takle et stykke om gangen. Det høres ut som en god tilnærming. Jeg har sett på hele pensum, og det har vært skremmende. Å bryte den ned i mindre deler kan gjøre det mer oppnåelig. Akkurat, Jon. Feir små seire underveis. Når du fullfører en seksjon eller oppnår et studiemål, belønn deg selv med noe du liker, som en kort pause eller en godbit. Det er en god idé. Jeg har en tendens til å glemme å belønne meg selv for å gjøre fremskritt. Det kan være en god motivator å ha de små belønningene underveis. En annen ting som hjelper meg er å finne en studierutine som fungerer for meg.
Å etablere en konsistent tidsplan og studiemiljø kan gjøre det lettere å komme inn i riktig tankesett. Jeg har egentlig ikke tenkt på det. Jeg studerer vanligvis når jeg finner tid, men kanskje å ha en fast rutine vil gi meg mer struktur og hjelpe meg med å fokusere. Det har vært et forsøk, John. Å ha en dedisert studietid og sted kan signalisere til hjernen din at det er på tide å fokusere. Prøv også å eliminere distraksjoner i løpet av den tiden, som å slå av telefonen eller finne et stille sted. Jeg skal gi det en sjanse. Jeg vet at jeg lett blir distrahert av varsler og meldinger. Å skape et distraksjonsfritt miljø vil definitivt hjelpe meg å konsentrere meg bedre. Til slutt, husk målene dine og hvorfor du studerer i utgangspunktet. Visualiser fordelene ved å gjøre det bra på eksamen og hvordan det vil bidra til din fremtidige suksess. Du har rett, Anna. Å holde målene mine i tankene kan gi motivasjonen jeg trenger. Jeg vil gjøre det bra på denne eksamenen for å åpne muligheter for karrieren min. Det er ånden, John. Vær positiv og tro på deg selv. Du har kunnskap og evner til å lykkes. Bare ta det et skritt av gangen, og jeg vil være her for å støtte deg underveis. Takk, Anna. Din støtte betyr mye for meg. Jeg føler meg mer motivert allerede. Jeg skal begynne å bryte ned materialet og etablere en studierutine med en gang. Det er fantastisk, John. Jeg har tro på deg. Husk at du er i stand til å oppnå store ting. Lykke til med studiene, og ikke nøl med å ta kontakt hvis du trenger hjelp. Jeg setter pris på det, Anna. Jeg kommer definitivt til å ta kontakt hvis jeg trenger hjelp. Takk igjen for oppmuntringen din. Jeg er klar til å takle denne eksamen med en fornyet følelse av motivasjon. Leksjon 3. Sett noen klare mål for neste år. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å sette meg noen klare mål for neste år. Hva tror du? Hei, John. Det høres ut som en god idé. Å ha klare mål kan gi oss retning og motivasjon til å jobbe mot noe meningsfylt. Hva slags mål tenker du på? Vel, jeg vil fokusere på karrieren min og personlig vekst. Jeg har følt meg litt stillestående i det siste, og jeg tror å sette klare mål vil hjelpe meg å holde meg motivert og på sporet. Det er en fantastisk tilnærming, John. Det er viktig å kontinuerlig utfordre oss selv og strebe etter forbedring. Hvilke spesifikke områder av din karriere og personlig liv vil du fokusere på? I karrieren min ønsker jeg å ta på meg mer lederansvar og forbedre ferdighetene mine i prosjektledelse. Jeg vil også forbedre kommunikasjons- og nettverksevnen min personlig vil jeg prioritere helse og kondisjon ved å trene regelmessig og spise sunnere. Det er gode mål, John. Å være en sterk leder og forbedre ferdighetene dine vil definitivt åpne for nye muligheter for deg. Å ta vare på helsen din er viktig for det generelle velvære. Hva med meg? Har du noen forslag til målene mine? Absolutt, Anna. For karrieren din kan du vurdere å forfølge profesjonelle utviklingsmuligheter eller ta på deg nye utfordringer på jobben. Personlig kan du fokusere på en hobby eller lidenskap som gir deg glede, oppfyllelse. Det er viktig å finne en balanse mellom jobb og privatliv. Jeg setter pris på forslagene dine, John.
Jeg tror jeg skal se på noen kurs eller workshops relatert til feltet mitt. Og jeg har alltid ønsket å lære å spille et musikkinstrument. Det kan være et morsomt personlig mål for meg. Det er fantastisk, Anna. Å lære et musikkinstrument kan være en fin måte å slappe av og uttrykke deg på. Jeg er sikker på at du vil nyte det. Å sette mål sammen vil også tillate oss å støtte og motivere hverandre underveis. Du har helt rett, John. Å ha felles mål vil styrke båndet vårt og skape en følelse av partnerskap. Vi kan feire hverandres prestasjoner og gi oppmuntring når ting blir tøft. Absolutt, Anna. La oss lage en plan for å gjennomgå fremgangen vår regelmessig og gjøre nødvendige justeringer. Vi vil holde hverandre ansvarlige og heie på hverandre når vi jobber mot målene våre. Høres ut som en plan, John. Jeg er spent på å se hva vi kan oppnå sammen i det kommende året. La oss støtte hverandre og gjøre 2024 til ett år med vekst og prestasjoner. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. Her er det å sette klare mål, omfavne nye utfordringer og få mest mulig ut av året som kommer. Jeg er takknemlig for å ha deg ved min side. Skål for det, John. La oss gjøre det til ett år å huske. Leksjon 4. Jeg vil lese flere bøker i stedet. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hvor mye tid jeg bruker på å surfe på telefonen min. Jeg vil lese flere bøker i stedet. Hva tror du? Hei, John. Det er en god idé. Å lese bøker kan være en fantastisk måte å slappe av, lære og utvide fantasien. Jeg synes det er et godt valg å bruke mindre tid på telefonene våre og mer tid med bøker. Jeg er helt enig, Anna. Jeg føler at jeg bruker så mye tid tankeløst på å bla gjennom sosiale medier eller surfe på internett. Jeg vil gjøre en bevisst innsats for å koble fra telefonen min og fordype meg i en god bok. Det er definitivt en utfordring i denne digitale tidsalderen, men jeg tror vi kan gjøre det. Å lese bøker kan gi oss så mye mer dybde og kunnskap sammenlignet med det flyktige innholdet vi finner på telefonene våre. Det er en fin måte å utvide horisonten og utforske nye ideer. Absolutt, Anna. Jeg savner følelsen av å gå seg vill i en fengslende historie eller få innsikt fra en tankevekkende bok. Jeg tror det er viktig for vår personlige vekst og intellektuelle stimulering. Jeg kunne ikke vært mer enig, John. Å lese bøker kan også forbedre fokus og konsentrasjon. Det lar oss koble fra de konstante distraksjonene til telefonene våre og delta i en mer oppslukende og oppmerksom aktivitet. Det er et flott poeng, Anna. Jeg har lagt merke til at oppmerksomhetsspennet mitt har gått ned med alle digitale distraksjoner. Å lese bøker kan hjelpe oss med å trene tankene våre til å fokusere i lengre perioder og fordype oss i en historie eller et emne. Akkurat, John. Og la oss ikke glemme gleden og avslapningen som lesing kan gi. Det er en fredelig og hyggelig aktivitet som lar oss flykte fra travelheten i hverdagen. Det er sant, Anna. Jeg vil gjøre det til en vane å sette av dedisert tid til å lese hver dag. Kanskje vi til og med kan velge en bok å lese sammen og diskutere den etterpå. Det høres fantastisk ut, John. Å lese sammen vil ikke bare hjelpe oss med å holde oss motiverte, men også gi oss en mulighet til å koble til å knytte bånd over delte historier eller ideer. Det kan være en morsom og berikende opplevelse. Jeg er spent på dette, Anna. La oss forplikte oss til å lese flere bøker og begrense telefonbruken vår.
Vi kan lage et koselig lesehjørne i hjemmet vårt og gjøre det til en del av vår daglige rutine. Jeg er helt inne, John. La oss prioritere bøker og gjøre dem til en verdsatt del av livene våre. Jeg tror det vil gi oss stor glede, kunnskap og en følelse av oppfyllelse. Skål for det, Anna. Her er en fremtid fylt med fengslende historier, personlig vekst og gleden ved å lese. Leksjon 5. Et godt arbeidsforhold med sjefen min og kollegene. Hei, Anna. Jeg ville snakke med deg om å ha et godt arbeidsforhold med sjefen og kollegene mine. Hva er tankene dine om å bygge sterke relasjoner på arbeidsplassen? Hei, John. Å bygge gode relasjoner med sjefen og kollegene er avgjørende for et positivt arbeidsmiljø. Det fremmer teamarbeid, samarbeid og generell arbeidsglede. Hvilke spesifikke aspekter av arbeidsforholdene dine er du interessert i å diskutere? Vel, jeg vil etablere åpen kommunikasjon med sjefen og kollegene mine. Jeg tror at tidlig og ærlig kommunikasjon er nøkkelen til å bygge tillit og forståelse. Jeg ønsker å kunne uttrykke mine ideer og bekymringer åpent og lytte aktivt til andre. Det er en flott tilnærming, John. Åpen kommunikasjon skaper et støttende og samarbeidende miljø. Det lar alle bidra med sine ideer og perspektiver, noe som fører til bedre beslutningstaking og problemløsning. Absolutt, Anna. Jeg vil også vise respekt og takknemlighet for sjefen og kollegene mine. Å anerkjenne deres innsats og bidrag kan gå langt i å bygge positive relasjoner. Jeg ønsker å skape en kultur med gjensidig respekt og støtte. Det er en fantastisk tankegang, John. Å uttrykke takknemlighet og anerkjenne det harde arbeidet til sjefen og kollegene din kan styrke forbindelsene dine og fremme en følelse av kameratskap. Det bidrar til å bygge en positiv arbeidsatmosfære. Jeg vil også være et pålitelig og støttende teammedlem. Jeg vil være noen kollegene mine kan stole på og tilby min hjelp når det trengs. Å bygge sterke arbeidsforhold innebærer å være der for hverandre og jobbe sammen mot felles mål. Det er en flott holdning, John. Å være et pålitelig teammedlem som tilbyr støtte og samarbeid bidrar til å bygge tillit og fremmer en følelse av enhet. Det er viktig å huske at vi oppnår mer når vi jobber sammen. Absolutt, Anna. Til slutt vil jeg være åpen for tilbakemeldinger og konstruktiv kritikk. Jeg tror at å motta tilbakemeldinger med et åpent sinn og bruke det til å forbedre viser mitt engasjement for personlig og profesjonell vekst. Det bidrar også til å styrke forholdet til sjefen og kollegene mine. Det er et utmerket poeng, John. Å være åpen for tilbakemeldinger viser ydmykhet og vilje til å lære. Det skaper et miljø der alle føler seg komfortable med å dele sine tanker og ideer, noe som fører til kontinuerlig forbedring. Absolutt, John. Å bygge sterke arbeidsforhold tar tid og krefter, men det er verdt det. Det forbedrer arbeidsglede og produktivitet. Jeg er sikker på at med ditt positive tankesett og engasjement, vil du skape et flott arbeidsmiljø for deg selv og de rundt deg. Takk for støtten, Anna. Jeg setter pris på oppmuntringen din. La oss fortsette å lære å vokse sammen, både personlig og profesjonelt. Her er for å bygge sterke arbeidsforhold, oppnå suksess i karrieren vår. Skål for det, John. Jeg er takknemlig for å ha deg som min partner på denne reisen. La oss støtte hverandre og strebe etter dyktighet i våre arbeidsforhold.
Leksjon 6. Jeg er så sliten akkurat nå. Hei, Anna. Jeg ville bare fortelle deg at jeg er så sliten akkurat nå. Jeg tror jeg skal kalle det en natt og gå til sengs. Hei, Jon. Jeg forstår det helt. Det er viktig å lytte til kroppen din og få resten du trenger. En god natts søvn kan gjøre underverker for din energi og generelle velvære. Du har helt rett, Anna. Jeg har hatt en lang dag, og jeg kan føle at energinivået mitt synker. Jeg vet at en god natts søvn vil hjelpe meg å lade opp og være klar for en ny dag i morgen. Det er en klok beslutning, Jon. Søvn spiller en viktig rolle i vår fysiske og mentale helse. Det lar kroppen vår reparere og forringe, og det bidrar også til å forbedre fokus og kognitive evner. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. Jeg opplever at når jeg er godt uthvilt, er jeg mer produktiv og har et klarere sinn. Det er utrolig hvor mye en god natts søvn kan påvirke ytelsen og det generelle humøret positivt. Det er det virkelig, Jon. Så, gå videre og få resten du trenger. Sørg for å skape et behagelig og avslappende søvnmiljø, og prøv å koble fra alle skjermer før sengetid. Det kan bidra til å signalisere til kroppen din at det er på tide å slappe av og forberede seg på søvn. Takk for påminnelsen, Anna. Jeg vil definitivt huske på det. Jeg vil skape en rolig og koselig atmosfære, unngå stimulerende aktiviteter før sengetid. Det er viktig å sette meg opp for en avslappende natts søvn. Det er ånden, Jon. Husk å prioritere egenomsorg og gi deg selv tillatelse til å hvile. Å ta vare på ditt velvære er viktig for din generelle helse og lykke. Sov godt, så tar jeg igjen deg i morgen. Takk, Anna. Jeg setter pris på din forståelse og støtte. Ha en god natt også, så snakker jeg snart. Leksjon 7. Jeg gjorde noen endringer, og jeg er nysgjerrig på om du la merke til dem. Hei, Anna. Jeg ville spørre om du la merke til noe annet i huset i dag. Jeg har gjort noen endringer, og jeg er nysgjerrig på om du la merke til dem. Hei, Jon. Jeg er fascinert. Jeg har vært inne og ute hele dagen, men la meg ta en nærmere titt. Jeg skjønner. Du omorganiserte stuemøblene, ikke sant? Det ser bra ut. Ja, du har det, Anna. Jeg trodde det var på tide med en liten forandring, og ønsket å lage en annen layout for et friskt utseende. Jeg er glad du la merke til det, og liker det. Det er definitivt en fin forandring, Jon. Jeg tror den nye ordningen åpner plassen og gjør den mer innbydende. Godt gjort. Takk, Anna. Jeg setter pris på tilbakemeldingene dine. Noen ganger kan små endringer gjøre en stor forskjell i hvordan et rom føles. Jeg er glad for at det har en positiv innvirkning. Absolutt. Jon, det viser at du tar hensyn til detaljene og har et godt eie for design. Det er alltid forfriskende å se et rom forvandlet på en enkel, men effektiv måte. Apropos endringer, har du rengjort kjøkkenet allerede? Jeg husker at vi hadde snakket om å bytte på med husarbeid, og jeg ønsket å sørge for at jeg ikke gikk glipp av min tur. Ja. Jeg ryddet kjøkkenet tidligere i dag. Jeg trodde det var min tur basert på avtalen vår, så jeg tok meg av det. Men takk for at du sjekket, Jon. Det er flott at vi holder tritt med vårt delte ansvar.
Det er fantastisk, Anna. Jeg setter pris på innsatsen din og holder ting organisert. Det er viktig for oss å opprettholde et rent og ryddig oppholdsrom sammen. Absolutt. John, ved å dele husarbeidene kan vi skape et harmonisk bomiljø og redusere arbeidsmengden for oss begge. Det handler om teamarbeid. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. Teamarbeid gjør alt enklere og morsommere. Jeg er takknemlig for å ha deg som min partner i å vedlikeholde hjemmet vårt. På samme måte, John. Det er en glede å dele dette ansvaret med deg. La oss fortsette å kommunisere og støtte hverandre for å holde boarealet vårt rent og komfortabelt. Absolutt, Anna. Sammen kan vi skape et koselig og godt vedlikeholdt hjem. Takk igjen for at du la merke til endringene og for å ta vare på kjøkkenet. Jeg verdsetter teamarbeidet vårt. Du er velkommen, John. Det er min glede. La oss fortsette det gode arbeidet og nyte vårt vakre hjem. Leksjon 8. Takk for at du anbefalte den bokhandelen til meg. Hei, Anna. Jeg ville bare si takk for at du anbefalte den bokhandelen til meg. Jeg besøkte den i går, og den var fantastisk. Hei, John. Du er velkommen. Jeg er så glad for å høre at du likte bokhandelen. Hva likte du med det? Vel, først av alt, atmosfæren var så koselig og innbydende. Den hadde et bredt utvalg av bøker, og jeg brukte timer på å utforske forskjellige sjangre. Jeg fant også noen bøker som jeg har hatt lyst til å lese en stund. Det er fantastisk å høre, John. Jeg er glad for at du syntes atmosfæren var innbydende og at de hadde bøkene du var interessert i. Fant du noen skjulte perler eller oppdaget nye forfattere? Absolutt, Anna. Jeg snublet over en bok av en ny forfatter som jeg ikke hadde hørt om før, og synopsis fascinerte meg. Jeg bestemte meg for å prøve det, så jeg er spent på å dykke inn i det snart. Det er alltid spennende å oppdage nye forfattere, utvide lesehorisonten min. Det er fantastisk, John. Å utforske nye forfattere og sjangre er en av gledene ved å besøke bokhandler. Det er som å legge ut på et eventyr innenfor sidene i en bok. Jeg er glad du er åpen for å prøve noe nytt. Absolutt, Anna. Anbefalingen din var perfekt, og jeg setter pris på det. Det er alltid flott å ha en pålitelig kilde for bokanbefalinger. Jeg er spent på å fortsette å utforske bokhandelen, oppdage flere litterære skatter. Jeg er glad for å høre det, John. Det er min glede å dele anbefalinger og hjelpe deg med å finne morsomme lesninger. Bøker har en måte å transportere oss til forskjellige verdener og berike livene våre. Det gjør de absolutt, Anna. Jeg er takknemlig for veiledningen din, og jeg gleder meg til å diskutere bøkene vi har lest i fremtiden. Det er alltid hyggelig å dele våre tanker og innsikter. Absolutt. John, jeg gleder meg til å høre tankene dine om bøkene du har valgt. La oss fortsette å utveksle anbefalinger og ha meningsfulle diskusjoner om litteratur. Det er en fantastisk måte å koble til å lære av hverandre. Enig, Anna. Takk igjen for at du pekte meg i riktig retning. Jeg kommer definitivt til å besøke den bokhandelen oftere. Her er mange flere litterære eventyr. Du er velkommen, John. Jeg er glad jeg kunne hjelpe. Skål for å oppdage nye verdener gjennom bøker. Kos deg med lesingen, og la oss fortsette samtalen om bøker.
Leksjon 9. Har du tenkt på om jeg delte bildet vi tok i dag på Facebook? Hei, Anna. Jeg ville spørre om du hadde noe imot om jeg delte bildet vi tok i dag på Facebook. Det viste seg veldig fint, og jeg tenkte det ville være fint å dele det med vennene våre. Hei, Jon. Jeg har ikke noe imot det i det hele tatt. Jeg synes det er en god idé å dele bildet. Det er alltid morsomt å dele våre erfaringer og minner med vennene våre på sosiale medier. Det er flott å høre, Anna. Jeg ville bare være sikker på at du var komfortabel med det. Jeg tror vennene våre vil like å se bildet, og det er en fin måte å holde dem oppdatert med det vi har holdt på med. Absolutt. Jon, jeg er enig i at å dele bilder er en fin måte å få kontakt med vennene våre og gi dem et innblikk i livene våre. Det er en måte å dele øyeblikk av glede og skape en følelse av samvær, selv når vi er fysisk fra hverandre. Jeg er glad for at du synes det, Anna. Jeg går videre og legger ut bildet da. Jeg skal sørge for å merke deg også slik at vennene våre også kan se det på profilen din. Høres bra ut, Jon. Å merke meg er en god idé, slik at våre felles venner lett kan finne bildet. Takk for at du vurderte det. Jeg gleder meg til å se reaksjonene og kommentarene fra vennene våre. Du er velkommen, Anna. Det er viktig å respektere hverandres preferanser når det gjelder deling av bilder. Jeg er glad vi er på samme side. La oss gå videre og dele dette fantastiske minnet med vennene våre. Absolutt. Jon, la oss dele gleden. Jeg er takknemlig for å ha fanget dette øyeblikket med deg, og jeg er sikker på at vennene våre vil sette pris på det også. Her er det for å skape og dele vakre minner. Skål for det, Anna. Takk igjen for at du er åpen for å dele bildet. Det er et annet minne å verne om og en måte å holde kontakten med våre kjære. Leksjon 10. Det populære nye online-spillet. Hei, Anna. Har du hørt om det nye online-spillet som alle har snakket om? Jeg tror det kan være morsomt å prøve det ut. Hei, Jon. Nei, jeg har ikke hørt om det ennå. Hva heter spillet? Fortell meg mer. Det heter Adventure Quest. Det er et flerspillerrollespill der spillerne drar på oppdrag, kjemper mot monstre og utforsker en virtuell verden sammen. Jeg har hørt at den har fantastisk grafikk og en oppslukende spillopplevelse. Det høres interessant ut, Jon. Jeg liker å spille spill som gir mulighet for samarbeid og utforskning. Er den tilgjengelig på forskjellige plattformer? Ja, Anna. Den er tilgjengelig på både mobile-enheter og datamaskiner, slik at du kan velge plattformen som passer deg best. Jeg synes det er en fin måte for oss å ha det gøy og tilbringe tid sammen virtuelt. Det høres ut som en plan, Jon. Jeg er alltid opptatt av å prøve nye spill, spesielt når vi kan spille sammen. La oss prøve å se hva denne virtuelle verden har å tilby. Fantastisk! Jeg laster ned spillet og lager karakterene våre. Vi kan ta fatt på oppdrag, slå oss sammen med andre spillere og se hva vi kan oppdage. Det blir et spennende eventyr. Tell meg inn, Jon. Jeg gleder meg til å utforske spillet med deg og se hvilke utfordringer og skatter som venter oss. La oss sørge for å planlegge noen spilløkter slik at vi kan fordype oss i denne virtuelle verden sammen. Absolutt, Anna.
Det er viktig å sette av dedisert tid til spilløktene våre. På den måten kan vi fordype oss fullt ut i spillet og nyte opplevelsen til det fulle. Jeg er enig, John. La oss gjøre det til en vanlig aktivitet og ha litt moro med spill. Ikke bare vil det være underholdende, men det er også en fin måte for oss å knytte bånd og dele litt latter. Absolutt, Anna. Spill kan være en fin måte å slappe av, ha det gøy og styrke vennskapet vårt. Jeg gleder meg til å ta fatt på dette nye eventyret med deg i Adventure Quest. På samme måte, John. La oss stikke inn i spillet og lage noen varige minner. Takk for at du deler dette spennende nye spillet med meg. Det er alltid flott å utforske nye virtuelle verdener sammen.